Ja. Da det episode 5 i det lynkjappe blikket på evolusjonshistoria til oss selv. Og vi drar, går fra 299 til 65, ja, 66 millioner år. Av og til så opererer jeg med 65, av og til 6. Jeg tror det er 66 som er liksom det mest offisielle akkurat nå. Men her må vi bare spenne fast sikkerhetsbeltene. Det blir dramatikk. Stor dramatikk. Og vi går like godt rett på. Vi så jo i forrige episode på det her stigninga der, og den her synken der i ett av de to stoffene. Men så ser vi, vips, så har du tippet over i perm. Perm triller og går, og foreløpig så er det rolig. Vi er der. Og, men vi skal se når vi skal begynne, når vi skal gå tilbake til geohistoria i Grønland, så skal vi se at overgangen her, perioden her var relativt heftig, uten at det gikk ut over resten av verden. Det var bare vi som var heldige og fikk noen vakuumpakkene og fine sedimentære lag fra Kambrium, Ordovisium og Silur. Men nå ser vi at ved overgangen fra Perm til Trias, da skjer det noe. Og det er intet mindre enn alarm, altså. Her raser det ene stoffet rett ned, og det andre klatrer litt opp. Så her skjer det et eller annet dramatisk, og vi ser at faktisk tidlig i Devon, og helt fram dit, cirka, så har vi altså en klatrer det jevnt og trutt der, og så går det jevnt og trutt ned der. Men her så går det altså over en mye kortere periode. Og her er alarm, for hva er det som egentlig skjer? Og nå får du jo ekstra drahjelp da, på de oppgavene du fikk i, fikk litt tidligere her. Nå skal jeg bare gi deg et lite hint. Det var de oppgavene der. Nå får du kanskje litt drahjelp til å få dem i land. I hvert fall noen hint av noen ledetråd. Og tenke baner som du kan forfølge litt. Men hva er det som foregår her? Og jeg sa tidligere at vi snakket om karbon og køllag, og at det var køllag rundt omkring i verden, i Kina, i Nord-Amerika, i Europa, og så var det noen ting i Sibir også. Det er dit vi skal nå. For vi tenker oss da i Sibir for 253 millioner år siden, og for så vidt før det også. Det var stille og rolige dager. Og hvis du ser nå på et snitt nedom berggrunn i Sibir, så har vi altså en eller annen sånn, berggrunn der. Jeg aner ikke hva det er for noen ting. Heller ikke sikker på det som ligger der, og det som ligger her er heller ikke sikker på. Det er heller ikke poenget. Men det ligger derimot et tjukt lag med salt djupt nede i grunnen her. Og det er fra noen uttørket havområder i så tidlig som i Kambrium. Det er akkurat samme historie som saltgruvene i Polen og i øst i Tyskland, og samme som Salt Lake City-historia, bare at her skjedde i Kambrium, og da var det sånne grunne havområder som tørket ut gang på gang, så vi fikk avsatt altså et kjemisk sediment bestående av salt. Og så forandret jo geologien seg, og så fikk vi da ja, det kunne være sedimentlag, det kunne være av de har vært metamorfisert, kanskje noe vulkanutbrudd, litt sånn histopist. Tida truller i hvert fall fremover til at vi kommer til karbon.
Og den kjenner vi jo. Da får vi avsatt et ganske tjukt kølvlag. Det var jo sin sumpskogtida. Og så jeg tar den slutt, og så fortsetter jo ting å bare legge seg på oppå her, i tur og orden. Og så har vi noe... Ja, og sånn gikk noen dagene. Men plutselig, og når vi ser plutselig geologien, så var det kanskje bare snakk om ja, 1 million år. For rundt 250, 2 millioner år siden, da skjer det noen ting. Og det er nå vi er i den overgangen der, alarmperioden. Der er det der slår inn. Som fra lyn fra klar himmel, så kommer det da plutselig opp i det området. Nå søyler med magma som kommer opp på overflata. Og det var ikke bare én søyle. Det var det vi kaller en sånn en vulkanprovins. Så skal ikke jeg bruke noe mer tid på å se hva en vulkanprovins er for noe, for det skal du finne ut selv. En av oppgavene du skal jobbe med er nettopp til hva er en vulkanprovins. Og så ser vi nå hva vi har opp gjennom lagene her. Og når da er så har jeg blåfargen her, så skiller seg litt fra den, så kommer magma opp igjennom. Først så treffer magmagangene her, det laget med salt. Hvis du utsetter saltene her for de høye temperaturene, så får du noen reaksjoner som frigjør noen gasser, som er veldig nært på slekta med de KFK-gassene. Klor, fluor, karbon. Ofte så omtales den som CFC-gasser, avhengig av hvilket språk du bruker, men KFK-gasser. Og den blir jo da med magmagangene opp igjennom, og slippes ut på overflata. Og hvis du da reiser til Sibir, så finner du faktisk spor etter de gangene her oppover, som sånne gasseksplosjonsheiser. Men, og det er, som du skjønner, dette her, det er bad news altså. Dette er ikke bra. Og som vi skal se senere, vi skal ikke mye forklare hvorfor akkurat nå, det skal vi gå i dybda på etter kort. Men da vi må bare få komme oss tilbake på skolen og få finne oss et klasserom, og, så vi kan få gjort det her litt ordentlig. Men KFK-gassene her fra det saltlaget her, det slipper ut. Og Sibir, det er stort. Som det ikke var nok da. En ulykke kommer sjelden alene. Når magma da kommer opp igjennom og treffer til kølelaget fra karbon, så tar altså det kølet i området her fyr. Med det resultatet at du får et voldsomt CO2-utslipp. Så med atmosfæren etter hvert mer og mer full av CO2, og mer KFK-gasser, så kan du begynne å se ting. Og så kan du lure på hva den historien her står ikke i noen lærebøker. Nei, ikke enda nei. Men da kommer den oppgave nummer to. Det vil jeg at du for her kommer til å stå i lærebøkeren om ganske kort tid. Jeg er litt overrasket at det ikke er tatt med allerede. Og det er den happeningen her vi skal prøve å lære noe av. Eller... Du finner ut, og det er ikke en Henrik Svendsen som har skylda for dere her, men jeg synes du skal finne ut hva en Henrik Svendsen her har med dere her å gjøre. Så det i lag med å finne ut hva en vulkanprovins er, så skal du også finne ut litt om han der Henrik Svendsen. Sånn, de oppgavene vi skal jobbe mer med når vi treffes igjen tilbake på skolen, det er nettopp det der. Det CO2-utslippet og det KFK-utslippet, hva det har å si. Og da ser du at nå gir jo jeg tre punkter her, som er konsekvensen av det.
Og dere der dramatisk, og Sibir stort. Og de årsakssammenhengene her må vi gå mye djupere inn på, så vi tar et sånt dypdykk her når vi tilbake etter en velfortjent juleferie, tenker jeg. Men for dem som var der da, før jula var oppfunnet, altså dem som var der da, de organismer som var der på den tida, de opplevde skikkelig dårlige tider, altså som jeg sier at dere var ikke våkende park, altså her. Vi ser at jevnt og trutt opp gjennom tida, så har vi hatt massiv reduksjon i biodiversiteten. Og det er det vi kaller for masseutryddelse. Og her er den desidert største utryddelse. Og da ser du number of families her, det er altså ikke arter, men altså familier, det er for eksempel da, primater, det er en familie. Så her forsvinner altså da jeg tror han var på et foredrag med Svensen her for noen år siden, så det med boka mi her, notatene, kjekt å ha. Han snakket om at 30% landliv forsvinner, dør ut. Og hold deg fast, 90% i havet dør ut. Alt sammen her skjer over en periode på bare 2 millioner år. Merk deg, bare 2 millioner år. Det er lynfort. Så kan vi begynne å tenke da igjen dere med lære noe. Men ok, den hendelsen her skal få lov til å ligge foreløpig. Og bare minne om at vi er her i dag, og så var dere med å lære noe. Men ok, så får det her blåmannen der ligge, og så hopper vi frem til en litt artigere periode i, når dere har livet har etablert seg igjen. Etter 30-40 millioner år, så er vi da gått inn i trias, og vi fortsetter med jura og kritt, og da er det jo der kameratene der som styrer på her. Og så finner vi jo, som jeg snakket om igjen der andre i dag, som dem som hadde fjær, det var i liste våre en lure løsning. Men så er det mange som tror at vi ikke var der. Jo da, vi var der. Men det var ganske farlige tider, så det var best å være nattaktiv. Og vi hadde ikke en nubbesjans på liksom, å begynne å konkurrere på det med størrelse. Vi måtte finne andre lure løsninger. Men vi gjorde det egentlig ganske bra. Vi var der hele tiden, og det skulle vise seg å være litt sånn flaks at vi hadde denne litt sånn pels og litt forskjellig. Det var lurt. Men vi var ganske små. Hadrikodiumen var altså ikke stort større enn en brukbar binders. Altså. Den skallen der, som du bare har det så vidt opp av pekefingeren, så ser det som et litt rusk. Altså. Det ser som en brødsmule. Men så kom jo muligheten da. Så litt ironisk, en lykkelig dag for cirka 65 millioner år siden, så skjer det da saker og ting som skal gi grunnlag for, eller som skal gjøre at noen av dem som har levd litt forsiktig frem til da, skal få slå seg litt løs. Så med det så runder vi av episode nummer 5, og gjør klart for finalen i episode nummer 6.